tider med en ny video! Hvem hadde trodd? Jeg har gått litt tom for intro-ideer, men her er vi igjen. Hyggelig å se deg her. Wow, nice. I dag skal vi se på enda mer Paradise, takket være dere, som jeg alltid har sagt. Hvis dere vil se mer, så er det bare å be om det. For jeg ser på så lenge dere ser på. Så hvis du ender opp med å like denne videoen, bare skriv mer i kommentarfeltet, så lager jeg mer. Det er en ny uke på Paradise, og alt kan skje, så la oss bare hoppe. Vent! Har du abonnert? Ta og abonner. Jeg kødde ikke. Gjør det. Ok, det er en ny uke på Paradise. Alt kan skje. Hvem vet hva som vil skje? La oss... Du kan bli medlem også. Jeg bare nevner det. Ok, la oss se på episode et eller annet av Paradise. Da var det breakfast once again. Tenk at jeg overlevde to uker da. Ok. Våkna to uker på rad. Valg 22 Paradise. Valg! Valg? Oh my god! Valg? Okay. Jeg tenkte med en gang at dette er i utgangspunktet veldig lurt og veldig bra for min allianse. Nice. Ettersom at vi har flertall på Paradise. Er det valguke? Det er det som er... Det er, ja, ok. Valguke på Paradise. Forrige uke var det storleken og gjemseluke. Denne gangen er det valget. Jeg håper Erna og Jonas kommer til Mexico. Det har vært heftig. Det er klart for stortingsvalg i Paradis, og en politisk rådgiver er på vei. Dette har du kjempespillet. Vinneren av valget vil få stor makt over fremtiden til gjestene. Så det gjenstår å se da, hvem som klarer å snakke flest stemmer. Wow. Husker dere i forrige årene hvor folk liksom hadde sex, og det var sånn drama og forhold og sånn? Vekk med det. I år så kommer det en politisk rådgiver. Hvis ikke det får views, så vet ikke jeg. Nei, det er presidentuke! Oh. Jeg drømte det i natt. Nei. Seriøst? Ja, men det blir veldig spennende å se hva den bringer. Det blir ikke spennende. Dere er en allianse på 7 stykker. Dere kommer til å vinne presidenten. Slutt å være så partypooper. Jeg har bare én ting å si. Ja. Jeg skal ikke be gøy. Der kom han. Fikk liksom ikke fullført frokosten engang. Før bergenseren er sånn, hør folkens, jeg kan imitere Trump. Dette er morsomt. Og du hører på sånn latteren som kommer etterpå. Det her er sympatilatter. Det er sånn, dette gjør vi for å være hyggelig. Du er morsom, Martin. Ja, ah, this is huge. This is gonna be huge. Det er litt grann cringe bare, synes jeg da. I dag må det komme en ny... Kanskje det kommer en ungdomspolitiker? Noen som er litt... Jeg håper Bjørnar Moxnes kommer, kom an. Jeg har aldri hørt noen bli så giret over sånn. Kanskje det kommer en ungdomspolitiker? Hvorfor er det hype? Hvorfor er du giret over det? Hva er... Hæ? Jeg har stått i landsstyret til Rødt, og nå er jeg listekandidat for SV. Kan du være begge de to på en gang? Jeg mener sånn, de er jo politisk litt nærme, men... Ok. Jeg er heller nok mer mot sosialist, men ja. Jeg interesserer meg fortsatt for marxisme og sånn. Såpass. Det er bra taktikk for å bli tatt på alvor som politiker. Å være den personen som er mest opptatt av å manipulere andre, gå bak ryggen, ikke holde det man lover. Perfekt. Når jeg tenker meg om, så virker det veldig godt som alle andre politikere ever, så vet du hva? Hun er sikkert den beste politikeren her. Bare vær en uærlig drittsekk. Bra. Kommer det noen? Please. Oh. Du skjønte det! Danse? Skal vi danse? Jeg kan ikke sitte. Er det en deltaker? Sandra Bork. Det er ikke Sandra Bork. Jeg heter Celine Skagset. Jeg er 25 år og er kjent fra Trondheim. Kommer det inn en deltaker? Skal hun være med? Er hun politiker i det hele tatt? Vent. Hvis ikke hun er politiker på ekte, da blir jeg furt. Jeg må vinne hvis ikke så klikker på meg mer sånn. Så hun er med. Hun er deltaker. Nei. Det er dette. Hun har bare tatt på seg en dress og en caps! For noe piss! Til Paradis? Det verste er jo hvordan de andre bare går med på det! Er det ikke da greit? I går så grein hele gjengen fordi det er så trist at Ronny må forlate oss. Dere driter jo i det hvis dere synes det er greit at en trønder kommer inn og later som hun er politiker. Denne deltakeren som spader inn heter Celine, kommer fra Trondheim. Og jeg synes Celine er veldig pen. Hun ser ut som min type jente. Så jeg blir jo litt betatt ved første øyekast når jeg ser hun. Du vet Martin er betatt når han liker henne til tross for at hun er trønder. Altså fyren er fra Bergen selv, så jeg vet alt om det forholdet der. Kjære Celine, velkommen som politisk rådgiver her i Paradise. Hun er jo ikke det. Som rådgiver er du lost til Paradise sitt statsminister.
Dere skal snart nominere to kandidater som senere skal stille til statsministervalget. Okay. Den som vinner statsministervalget får en sitteplass og låses til den politiske rådgiveren og er dermed trygg ut uken. Husk, en statsminister har mye makt over fremtiden i Paradise, men er ikke uten risiko å stille til valg. Den kandidaten som taper valget kan gå en usikker politisk fremtid i møte. Hvis du taper valget, så kan du ende opp med å bli knyttet til Russland og spionasje og greier og bli stilt for retten og sånne ting, så vær forsiktig. Du kan miste alt du er og har. Men hvis du vinner, så får du være sammen med meg som studerer økonomi. 25 år fra Trondheim. Nice. Det er en risiko det er verdt å ta. Uten å gi noen blikk, og uten å si noe høyt, så tenker jeg at jeg har lyst til å stille. Ja, selvsagt har du det. Så da må vi tilbake igjen til spalten som jeg liker å kalle for Ikke. Martin sitt sjakkbrett. Ok, sure. Der jeg er Grand Playmaster. Ikke si Grand Playmaster! På mitt brett, sånn at jeg går opp i opp. Stopp med det! Hvis de velger han fyren som statsminister, da tror jeg hele landet går under. Altså, det er krise. Ok, girls. Ja, vi så nesten hele hotellet. Ja, sånn. Ja, vi vil stille alle sånn. Ine, blir du med på vårt bånd? Ja. Tror presidenten har enerett på å velge alle sitt plassene. Åh, fikk i risen. Nok en gang, hun bare dro noe ut av revva og publiserte det som fakta. Og alle som ikke er enige med det, de er teite. Den retorikken her, det er... Ja, det kan minne om en politiker. Men har du lyst til å stille, Martin? Jeg tenkte at jeg har lyst til å stille, for jeg vet at jeg kan... Ja, for det blir låst med stille. Han gode odds. Han skjønner det. Hva er det du vil gjøre hvis du blir statsminister, Martin? Hva er det du vil gjøre for folket? For folket? Nei. Han vil bare være sammen med Celine. Og det er helt fair. Vi trenger altså kandidater til våre statsminister, eller valg av statsminister. Og for å få kandidater så må vi ha minst to stykker som kan melde seg frivillig. Er det noen som melder seg frivillig? Ja. Første kandidat. Wow. Har vi noen flere som har lyst til å melde seg frivillig? Der kommer han. Da har vi to kandidater. Bergen represent. Ja. Skal vi ha to bergenser da? Ja. Helvete. Snakk om å velge mellom pest eller kolera. Du skal velge hvem som skal styre landet, og så må du velge mellom to bergenser da. Det er brutalt. En ting som vi har tenkt som planen, men vi vil høre med deg først. Ja. Det er fordi, ikke sant, det viktigste er jo at noen på vår side får den makten, sant? Ja. Ja, men se på hvordan Markus står. Hva er det der for noe? Ikke tenk på meg. Jeg bare står og flekser litt. Det er ikke noe stress. Jeg bare... Se på meg, da. Spiller og litt sånn. Bare en liten påminnelse om at det her er fyren som kanskje skal styre skuta fremover. Det må jo gå bra. Men hvem har du egentlig ville hatt ut da, hvis du skulle ha valgt? Jeg tror bindeleddet der er Philip. Ja. Mm. Etter vi kom inn hit, så har han rett og slett bare snakket rett om meg. Er det sant? Ja. At, har han det? Med Philip, Martin og Markus. Nok en gang, de klipper ut ting, sikkert, men jeg føler liksom ikke at Philip har gått rundt og snakket dritt om henne! Er dette Elias som drar ting ut av ræva igjen? Vi ligger og soler oss ved bassenget, og så kommer det et brev. Nice. Valget nærmer seg, og i kveld er det tid for appell. Som statsministerkandidat skal dere begge holde en appell for velgerne, for å overbevise dem om at det er du som fortjener å bli statsminister. En appell er en tale for å appellere til andre mennesker, for å få de til å stemme på deg. Vi vet hva en appell er. Poenget her, Martin, var at du skulle skrive en appell til deg. Du skal ikke forklare hva en appell er. Tror du har misforstått? Boy. Se for deg, Jonas Gahr Støre, på bakrommet før han skal ut på partilederdebatten. Så bare, ja, vent litt, må jeg ta en liten selfie-speile først. Please, jeg vil ha de bildene! Velkommen til politisk appell, hvor vi skal nå se våre kandidater, som er Elaya og Martin. Elaya. Oi, ja, ok, ja. Er det noen som har et ønske om å starte først, eller skal vi ta en steinsakspapir? Sånn som de gjør. Kan godt ta steinsakspapir. Ja. Ok, vær så god. Det pleier de å gjøre. Liksom. Sånn jeg kjenner Martin, så kommer han til å lage en veldig bra appell. Oh. Yes, da er det Martin som er først ut i vinden. Hvis menn blir usikre i steinsakspapir, tar de stein for å vise maskulinitet. Oi! Ok. Er det en ting? Er det fakta, eller drar hun det ut av ræva igjen? Hun drar det ut av ræva, 100%. Jeg synes hun prøver litt hardt. Det er litt klent. Det er litt småklent. Mitt parti heter Kjøffelpartiet.
Kjeft! Hey, okay. Kjære medborgere i paradis. Jeg stiller til statsminister for partiet Underdogs. Jeg stiller fordi jeg har lyst til å skape en endring, bekjempe urettferdighet og vise at det er lov å være rar og annerledes i et samfunn som er bygget for at folk helst skal være A4. Som mange her vet, er en av mine kampsaker psykisk helse. Jeg har selv hatt mine personlige problemer. Jeg er en person som ønsker at alle skal ha det godt. Jeg vil at alle skal ha det godt. Det er veldig lite spesifikt. Jeg mener sånn, hvis du ikke gjør det, så... Min kampsak er at alle skal ha det bra, og være gode og flinke og verdifulle, og jeg er glad i alle. Fordi synligheten av å være transkvinne på TV er ekstremt viktig. Stemmer du på meg, så skal du vite at du får en statsminister som ønsker å høre på deg. Og kanskje får du Eivind Hellstrøm med på kjøpet. Det blir for dumt. Jeg mener, det er helt krise. Hvordan i all verden skal Elea kjempe mot det? Nå må dere velge med omhu, folkens. Skal dere velge transkvinne eller Eivind Hellstrøm? Vær forsiktig her. Jeg har et spørsmål til begge. Hvis dere er et verktøy, nice! Hvilket verktøy er det? Det er bra, det er akkurat dere skal... Å, jeg elsker jo, Petter! Kanskje en hammer fordi at jeg dundrer litt. Nice, det er bra. Oi, oi, det er god. Kanskje en hammer for å slå ned på urettferdighet. Hva? Nei! Oi, ok. Det er ingen tvil om hvem som stiller de viktige spørsmålene i verden. Altså, i min bok så burde jo Petter være statsminister. Men hei, Martin hadde et ganske bra svar, og litt billig av Elea å velge samme verktøy. Den hadde vært bra hvis hun ikke sa det. Han. Til Elea, eller til Underdogs. Mm. Du sier at angående det med å ikke være en del av en større gruppe, jeg antar du mener siden du føler at du ikke er det, da. Hvorfor tror du at du ikke er en del av den større gruppen? Det jeg bryr meg om er at han konstant skal snakke dritt om meg som person. Gjør han det? Bak ryggen min, tru meg til ting, tru meg til å velge. Gjør han det? Føler du at noen har truet deg? Du har blant annet truet meg. Noen gang, jeg ser ikke alt, men jeg føler litt at Elea bare slenger ut en masse påstand om at ja, du snakker dritt bak ryggen min, og så bare skal folk ta det for fakta. Jeg vet ikke om hun er den beste statsministeren. Sorry. Bruker folk som løper gutter her. Du spiller på at andre har følelser for deg. Har jeg aldri gjort? Jo. Ikke, Martin! Jo, du er så jævlig dritt. Du er blant annet. Fuckings lei. Ja. Og der, ja. Nei, men da vant Martin da, eller? Da var det en grei. Da var jo Kitto. Kanskje hun dro ut av hotellet også, jeg vet ikke. Jeg har liksom alltid, hele livet, fått høre at det ikke er bra nok som jeg er. Og jeg synes det er en gjengmentalitet her. Nei, sorry. Dette kjøper jeg ikke. Er det brutalt av meg? Jeg bare minner om at i slutten av forrige episode, så var det hun som godta seg over tanken på at nå skulle de få muligheten til å sende ut noen. Og gjennom hele veien frem til nå, så har hun vært den som kanskje har vært mest på at dette er et spill, og vi skal drite litt i folks følelser. Og så plutselig kommer hun hit, og er sånn, når det handler om hun, da, vet du hva, da er det gjengmentalitet. Og dere ser ikke mine følelser, dere tar ikke hensyn til mine følelser. Men jeg skjønner ikke, ok, de bare gikk og la seg. Så vi bare skal ikke ha valg. Ok, så det jeg skjønner. Så det skjer neste gang. Så, folkens, neste episode, da blir det valg. Uansett, følg med i neste episode. Si fra om du vil se at jeg ser på neste episode. Ved å skrive mer. Også hyggelig, om du liker videoen, det hjelper meg. Om du har lyst til å hjelpe meg enda mer, så kan du bli medlem på kanalen. Da får du nemlig tilgang til eksklusive medlemsvideoer som ingen andre får lov til å se. Men ja, mer ikke å si. Det var det for denne gang. Tusen takk for at du så på. Takk for maten.